Salon kjøkken, det er Camilla. Det er nytt, ikke? Kåre, jeg slutter kønn. Jeg skal ikke le. Åh, din tosk. Ja. Nei, nå er det en kunde som skal ha hatt en vifte, som vi var tom for lager. Og da måtte vi selge utstillingen. Hei, jeg heter Kåre og jobber her på Sørlandskjøkken. Her er en bilde fra den første butikken. Så kjørte vi rundt med reklame på private bilene våre. Ja, det gjorde dere. Sånn, ja. Jeg var ansatt først i 8. 2006 her. Ja. Da ble alle ansatte.